Men så jeg plutselig en dag på Instagram, så jeg liksom Circuit Riders 10 dager leadership track, liksom skole. Jeg bare wow, OK. Jeg bare rett inn, meldte meg på. Og jeg bare mamma, jeg skal til Afrika. Hun bare skal du det? Ja, de bare jeg skjønner ikke helt hvorfor. Jeg spurte i etterkant, og de hadde ikke et valg. De måtte bare sende meg. Jeg var så Ja, for desperat. du bare sier du må. Jeg bare jeg skal. Mm. Og så skulle jeg egentlig med en venninne. Hun baila på meg. Jeg hadde ikke visum, fikk mirakuløst visum på 3 dager, og det tar egentlig 8-10 dager til å få visum. Så jeg ba Jesus, la meg gå. Og så dro jeg etter en desperat forandring. Og det som på en måte skjer egentlig, er at jeg ber jo på vei ned i flyet til og med Gud hvis jeg blir kidnappet. Jeg kjenner jo ingen i Afrika, liksom. Jeg har aldri vært i Afrika. Og så landa jeg jo i Kenya, liksom. Og så blir jeg henta da, og lalla. Og så kom jeg, så trodde jeg at dette var en sånn safariskole, litt om Gud, men mye kos. Og det var jo ikke det. Vi satt jo inne i et rom fra 9 på morgenen til 8 på kvelden og hadde undervisning konstant. Og jeg bare Og så var det Jeg trodde jo at det var flere europeere der, men det var jo en afrikansk internasjon altså, alle de afrikanske landene som skulle komme til dette. Så for dem var det internasjonalt, Ja, men for men for Afrika meg var det jo ikke det, så alle var jo liksom 'Hvem er denne hvite jenta som har kommet til kurset vårt?' Og jeg bare 'Ja, ja, det er meg'. Og jeg husker jeg ringte mamma, jeg bare 'Hva er det jeg gjør?' Hun bare 'Det er bare 10 dager, this is okay', liksom. OK, 10 dager. Og, Gud forandra meg da, altså. Selv om jeg vokste opp i kristne hjem, vokste opp egentlig med ujord, liksom, og det DNA og frihet, så var det bare på grunn av alt jeg hadde opplevd de åra jeg hadde vært her i Norge bare, og den usikkerheten, så bare gang på gang så bare hørte jeg sånn undervisning som var bare helt sånn Er det mulig? Og jeg husker at jeg satt i den salen, og jeg satt stille, og disse afrikanerne var jo crazy. De er jo helt fantastiske. Jeg elsker Kenya og det. Og disse amerikanerne som hadde kurset, de var jo helt enda mer ville. De kunne stå opp og skrike til hverandre. Dritbra. Jeg bare kan vi bare ta en bolle, liksom? Ro dere ned, kose oss litt. Altså, jeg har 5 boller, bare Ja, kom an, liksom. folkens. Ja. Slapp av, ikke gjør så mye ut av dere. Og så bare opplevde jeg at livsgleden min kom tilbake. Så jeg husker når jeg kom hjem her, så folk som kjente meg at nå var det noe annerledes. Og det var fordi du så livsgleden i afrikanerne, og liksom The Circle Riders snakka om, liksom? Ja, og så tror jeg bare at jeg hørte det igjen, det kommer med Brave Love, det er det budskapet jeg hørte som satte meg fri. For der var det noen jenter som bare delte dette med at liksom, du trenger jo ikke la ting identifisere deg. Så jeg hadde liksom latt mine venners måte å snakke om meg identifisere meg. De guttevennerrelasjonene jeg hadde identifisere meg og min verdi, og hva jeg opplevde Gud ikke var til stede, identifiserte meg. Selv om ikke det var sant, men det var det. Hva er det de sier til deg som gjør at du på en måte 'Å ja, det her er ikke deg', liksom? Eller hva er det Ja, som eller liksom at jeg er selvopptatt eller stygg, eller hvis du holder på med en gutt, og så plutselig skjærer det seg, og så blir du sånn Er det meg som ikke er bra? Du blir så Ja. usikker. Og tror bare man opplevde det ganske sterkt, da. Men så bare opplevde jeg jo bare Gud var bare sånn 'Steffi, dette er ikke det som identifiserer deg'. Og jeg har alltid vært en dame som er liksom 'go get it', liksom. Og da følte jeg fikk det litt tilbake. Sånn det er jenter i Norge som sitter i disse samme løgnene jeg har sittet i. Jeg tenkte på alle mine venninner fra KVS, liksom. Så jeg sånn i hvert fall mine nærmeste venninner som jeg kjente godt, var sånn 'Dette vet jeg de sliter med selv'. Så kom det en lengsel i meg sånn 'Gud, la meg få lov til å gjøre det'. Og de var veldig sånn 'Kom an, hva skal du gjøre med det? Du må hjem, og så må du dele dette budskapet'. Og da kom jeg hjem, og så hadde jeg faktisk en leir. Jeg og 6-7 andre herfra starta en jenteleir. Dere gjorde det? Men det var helt sinnssykt. Det er da jeg skjønte hva Brave Love gjorde i Norge, at det funka. For vi hadde ei venninne av meg som snakka Vi delte litt om generelt Brave Love-budskapet, om det er bra og alt mulig rart. Og så kom hun igjen, og så sa hun at Så satte hun fram en stol, og så sa hun Ja, jeg var på min DTS, min bibelskole, så hadde jeg så menneskefrykt. Jeg var så redd for å si noe. Så kom det en gutt og sa 'Nå må dere reise på stolen og si ut løgnen', og bare si sannheten. Og det gjorde vi, og du så bare Dette er en ung rom av kanskje Vi er kanskje 35 jenter, og alle er norske nesten. Og alle det var kanskje de fleste var 19 år, og alle bare går liksom lenger ned i stolen, for det er sånn 'Å nei, vil de at vi skal gjøre dette?' En etter en så går alle på den stolen og griner, og hulker, fordi at løgnen har sittet så dypt i de. Og så kan de bare si det ut.
Og ved å si det ut, så får du frihet òg. Det er noe rart med det, altså, for da skjønner du hvor dumt det høres ut. Vi hadde en jente som var 18 år, og hun gikk opp og ba 'Jeg har alltid følt meg for høy'. Og det knuste mitt hjerte. Hva kan du gjøre med det? Ja. Og så er det sånn, ingen tenker 'oi, du var altfor høy'. Kanskje litt høyere enn gjennomsnittet, men det er jo ikke noen dum ting. Men det blir bare sånn. Og da var det liksom den friheten av sånn OK, flere vet hva jeg tenker på. Da kan flere bekrefte at det ikke er sant. Og at liksom man kan ta steg inn i det. Og siden har vi Og så hadde vi et møte med Brave Love i Oslo, og det eksploderte. Det har liksom vært mange punkter, men dette er kanskje min historie med Brave Love. Ja, å komme inn i det, på en Inn i måte. det. Ja. Og så hadde vi et event i Oslo med Brave Love, og det var crazy. Det er kanskje det sykeste møtet jeg har vært med i Norge. Folk bare faller av Den hellige ånd. Folk bare skriker ut sannhet. Det var bare vilt. Og så begynte det. Så var de sånn. Ja, det var sånn der For det gikk med at Amy Ward var på scenen og bare sånn OK, la oss bare være stille. Og så bare skriker hun ene norske jenta bare 'Jeg elsker deg, Jesus'. Oi. Og det bare sånn Det gikk som støt. Alle kjente det. Og da begynte hun ene bare 'Jeg gidder ikke være stille lenger'. Falle ned i ånden. Og så var det en annen falt der. Og det var bare sånn what? Og det var ikke noe som ble pressa. Det var ikke det jeg forventa engang. Ingen trodde det skulle skje. Og da var vi sånn OK, nå er det klart for Brave Love til å komme til Norge. For det er noe interessant med Mm. når autoritet i Gud kommer